Velkommen til del 3 av i alt 3 deler i denne forelesningsrekken om konkurransemiddelprodukt. I denne tredje delen skal vi se nærmere på produktets livssyklus. Fra et produkt introduseres på markedet til det tas av markedet, går produktet gjennom ulike faser. Man kan tenke seg at produktet går gjennom et livsløp. Noen produkter har et langt liv, de forblir uendret over mange tiår, ja, kanskje bortimot 100 år, mens andre produkter har et veldig kort livsløp. De lever kanskje bare en sommer eller en måned, en hitsang for eksempel, har kanskje bare 2, 3, 4 ukers levetid før det er på vei ut av markedet. Produktets livssyklus kan beskrives gjennom en modell med 4 ulike faser. Introduksjon, vekst, modning og tilbakegang. I introduksjonsfasen lanseres produktet på markedet, og salget øker langsomt. Salgs- og reklamekostnadene er som regel ganske høye, fordi man prøver å gjøre produktet kjent. Veldig ofte så er det trendsetterne i en bransje som går foran og kjøper produktet, og får etter hvert andre med seg til å kjøpe produktet. Bedrifter kan velge 2 ulike strategier når de introduserer produktene sine. De kan velge en skumme-fløten-strategi, det vil si at produktet prises høyt, slik at bedriften tjener inn alle kostnadene de har hatt ved å utvikle produktet raskest mulig. Denne høye prisen den aksepteres av markedet fordi produktet er nytt eller unikt, eller fordi det har få eller ingen konkurrenter. Typiske eksempler her er jo mobiltelefoner, da spesielt Apple sin iPhone, som helt tydelig har en skumme-fløten-strategi når den blir introdusert på markedet, de nye versjonene. Vi kan skille mellom rask skumming og langsom skumming. Ved rask skumming introduseres produktet til høy pris med høye reklamekostnader, en strategi du kan bruke når markedet ikke kjenner produktet på forhånd. Ved langsom skumming introduseres produktet til høy pris, men med lave reklamekostnader. Denne strategien brukes når markedet er lite, når produktet allerede er godt kjent, og når forbrukerne er villige til å betale en høy pris. Altså, det er ikke så veldig stor konkurranse i markedet. En annen introduksjonsstrategi er inntrengningsstrategien. Det går ut på å prise produktet lavt i introduksjonsfasen, slik at det blir hurtigst mulig akseptert i markedet. Et typisk eksempel på denne strategien var når Pepsi Cola for alvor lanserte sine produkter i Norge på slutten av 1980-tallet, hvor man gikk ut og holdt en veldig lav pris på Pepsi Cola, slik at kundene valgte Pepsi Cola i introduksjonsfasen for å bli kjent med produktet, for deretter å øke prisen slik at produktene ble priset mer likt Coca-Cola sine produkter. Her kan vi skille mellom rask inntrengning og langsom inntrengning. Ved rask inntrengning introduseres produkter med lav pris og høye reklamekostnader. Det er en strategi som brukes når markedet er stort, og kanskje når markedet er ukjent med produktet. Ved langsom inntrengning introduseres produktet til lav pris og med lave reklamekostnader. Denne strategien brukes når markedet er stort, og når forbrukerne er oppmerksomme eller kjenner litt til produktet, og når prisen betyr en del. Det er viktig å merke seg at på grunn av høye kostnader til utvikling og lansering, så tjener bedrifter veldig sjelden penger på produkter som er i introduksjonsfasen. I vekstfasen blir produktet mer kjent og mer akseptert blant det brede lag av befolkningen. Salget øker betydelig, og produktet begynner å gi fortjeneste fordi de totale kostnadene per enhet blir lavere og lavere på grunn av at man selger et stort volum. Her får man nye brukergrupper som får øynene opp for produktet, men samtidig så vil man oppleve at konkurrenter lanserer konkurrerende produkter, fordi konkurrentene ser at dette er et marked det går an å tjene penger i. Her kan bedriften forsøke å feste grep på markedet ved å utvikle nye produktvarianter, forbedre kvaliteten på produktet, utvikle nye modeller i forskjellige prisklasser, gå inn i nye segmenter, og så videre, og så videre. Det som er veldig viktig her er å skape en merkevarepreferanse, det vil si at bedriftene jobber hele tiden mot i sin markedsføring at kunden skal
foretrekke det produktet bedriften har på markedet fremfor konkurrentenes produkter. Den tredje fasen kalles modningsfasen, og den består egentlig av tre ulike trinn. Den står av vekst, stabilitet og overmodning. Når produktet er i vekst i modningsfasen, er det kjent for de fleste i markedet. Etterspørselen er stor, salget øker, men som man kan se av kurven, så øker ikke salget like raskt som tidligere. Stabilitet vil si at salgskurven har nådd toppen, men fortjenesten har allerede begynt å avta litt. Produktet er med andre ord ikke like lønnsomt. Her må man bruke stor markedsføringsinnsats for å få kundene til å fortsette å kjøpe produktet, fordi konkurransen i markedet har, og kunden begynner kanskje å foretrekke andre produkter fra konkurrentene, så noen bedrifter må kanskje tenke at de må begynne å trekke seg ut av markedet. Når produktet er overmoden, begynner salget å minske, og dersom ikke bedriften finner ut hvordan den skal forlenge levetiden på produktet, vil produktet etter hvert gå over i tilbakegangsfasen. Når man skal forlenge levetiden til produktet, så er det to strategier man kan følge. Man kan prøve å utvikle markedet, det vil si at man kan forsøke å få ikke-brukere til å bli brukere. Man kan videre gå inn for å prøve å nå nye segmenter og nye målgrupper. Og bedriften kan forsøke å kapre kunder fra konkurrentene, altså få kundene til å bytte bedrift og produkt. Så kan man utvikle produktet. Det kan også skje på tre forskjellige måter. Man kan forbedre kvaliteten på produktet. Her kan man jo bare tenke til iPhone, som hvert år kommer med en ny og forbedret kvalitet på produktet for å forlenge levetiden. Det går an å utvikle tilleggsutstyr til produktet, eller gjøre noe med produktets egenskaper som størrelse, vekt osv. Og bedriften kan gjøre noe med utformingen av produktet, altså designe produktet på en ny måte som gjør det mer spennende for forbrukeren. Det går an å gjøre en del andre grep også. Man kan forsøke å senke prisen ytterligere, kanskje prøve å distribuere produktet på en ny måte. Har man før solgt produktet kun gjennom butikk, kanskje man kan prøve å selge produktet via nettbaserte og digitale kanaler. Man kan prøve å få forbrukeren til å kjøpe mer av produktet, eller bruke det oftere, eller på andre måter. Modningsfasen varer ofte lenger enn de andre fasene, spesielt når man da bruker noen av disse strategiene. Og enkle varer som du finner i supermarkedet har vært i modningsfasen i så lang tid man kan huske. Man kan bare ta for eksempel salamipølse, joika, reinsdyrkaker, fiskeboller, altså produkter som har vært i alle år og som ikke har endret seg spesielt. De ligger hele tiden i modningsfasen. I den fjerde og den siste fasen, tilbakegangsfasen, så avtar etterspørselen og salget, og bedriften tjener mindre og mindre på produktet. Men det kan tenkes at en ny teknologi har gjort produktet gammeldags, eller det kan være at folks smak eller holdninger overfor produktet endrer seg. Kan man jo tenke for eksempel markedet for pelskåper, som pelskåper var et sterkt etterspurt produkt for en 30-40 år siden, mens folks holdning til pelsdyrnæringen har gjort at pels er et nisjeprodukt nå til dags. For noen produkter så kan tilbakegangsfasen faktisk vare ganske lenge og kan gi produktet en brukbar fortjeneste i denne fasen. Som du ser av modellen så henger da de livsforlengende strategiene på inn i tilbakegangsfasen, men jeg tenker at de livsforlengende strategiene må man begynne med i modningsfasen. Man må ikke vente til produktet er virkelig tilbake før man gjør noe med det. Man må begynne litt tidligere enn som så. Men man må også huske at det er viktig å fjerne produkter fra sortimentet dersom etterspørselen er liten. Dette kalles produktsanering. Produktet tar verdifull plass fra andre varer bedriften har, som kanskje kan komme lenger frem i lyset, og bare det å ha produkter på lager og måtte produsere et visst antall for å holde produktet i livet, koster kanskje mer penger enn det bedriften er villig til å investere. Samtidig så finnes det da noen eksempler der man ikke kan sanere et produkt, for eksempel
reservedeler til biler. Selv om et bilmerke har gått ut av produksjon, så er den forventede levetiden på en bil ganske lang, slik at produsenten da må fortsette å produsere reservedeler i ganske mange år etter at selve produktet er tatt ut av markedet.